Hei, jeg heter Ketil Jakobsen og jobber på Citronic. I dag skal vi snakke om toaletter ombord i båt. Og er det noe båtfolk snakker om hvis det er problemer i båt, så er det enten strøm eller septik. Og i dag skal vi snakke om septik. De fleste som har hatt overnattingsbåt over tid har jo ofte hatt problemer med septiken. Og det er jo ofte ulike grunner som man kan ha problemer med det. Noen av de er jo vond lukt, som de fleste har erfart. Og ellers er det at toalettet rett og slett ikke virker. Hos Citronic så får vi veldig mange henvendelser til kunder som har ulike problemer, og vi selger over 200 toaletter i året, pluss hundrevis av reservedeler. Det vil si at vi har fått mye erfaringer med ulike toaletter og ulike båter. En av de enkle tingene som er viktig å huske på er jo vedlikehold av toaletter. Altså septikslanger for eksempel, de er jo ikke gassette over tid. Så når det går 5 år, så kan det være lurt å vurdere å bytte de. Men også rense septiktanken hvert år, smøre pakninger, bytte pakninger på enkelte toaletter regelmessig kan gjøre ting mye lettere for å forhindre at du får problemer. Mange velger også å ha reservedeler tilgjengelig av de enkle tingene på toalettet før man skal på ferie for å spare problemer, for å ikke ødelegge ferien ombord. Jeg tenkte vi skulle snakke om de ulike løsningene som er ombord i båt. Starte med manuell toalett, som vi ser bak her. Manuell pumpetoalett, som de fleste ser, er de fleste mest vant til. Dette er verdens mest solgte toaletter, Japsko, som veldig mange kjenner til. Fordelen med manuell toalett er jo så mange. Det er jo enkelt driftssikkert, ikke strøm som kan skape problemer, og det er lite lyd. Ulempen er jo at hvis man ikke er båtvant, eller har barn eller ikke båtvante gjester ombord, og pumper litt mye, så går det fort til veldig mye vann av manuell toalett. Og da kommer vi ofte tilbake på septik, tank og tankstørrelse, at skal man ligge ute en langhelg eller lengre tid, så er det ofte at septiktanken blir fort full. Og en manuell toalett pumper mye vann, som gjør at det lett kan bli fortere fullt. Så det er en lite minus med manuell toalett. Ellers er det veldig mange som er fornøyd med det, driftssikkert og enkelt. Et godt tips er å få til reservedeler, at du får kjøpt kit bare løst å ha siden av, som du kan ha med deg ombord. Skjer det noe, så bytter du den, så har du løst de aller fleste problemer med manuelt toalett. Videre så er det mange som ønsker elektrisk toalett, og har et ganske nytt manuelt toalett fra før. Da kan du kjøpe et ombygningskit, som du rett og slett beholder skåla, bytter underdelen, og setter på den under. Det er på en måte en av de enkleste monteringene å gå over. Ulempen med den løsningen på elektrisk der er at den bråker ganske mye, for da har du alt, både kvern og makerator i ett. Neste løsningen er jo på elektriske toaletter. Der får du i mange forskjellige prisklasser, alt fra 4000 oppover sånn sett. Men det som egentlig større forskjellen er ofte dyrere toalett du kjøper, jo mindre støy bruker du. Skal også komme litt inn på bruk av saltvann og ferskvann. De aller fleste toaletter ombord er jo bruk av saltvann, og du pumper sjøvann rett inn i toaletten, enten om det er manuelt eller elektrisk. Flere og flere har også fått øynene opp på ferskvann, fordi ferskvann ombord i septiktanken gjør at det blir mindre luktproblemer. Saltvann og urin skaper problemer og gjør at det lettere gror i tanken. Ferskvann er også at du kan, på flere av toalettene så kan du bruke ferskvannet bare med T-stykke ombord på trykkvannet du allerede har. Og det gjør at da står jo trykkvannspumpa et annet sted. Og hvis den er stillegående, så er det veldig lite lyd som bruker når du skal ombord. Bruke toaletten, særlig om kvelden eller natten hvis man må en tur på do. Og da kommer igjen tilbake på septiktank og størrelse, så er det at de beste toalettene med ferskvann, også for så vidt saltvann, kan bruke helt ned mot 1-1,2 liter vann per gang du flusher. Og det vil si at blir septiktanken litt full, så har du et toalett som bruker bare litt over 1 liter vann per flush, så kan du holde deg mye lengre enn en manuell toalett som fort kan bruke 3-4 liter per gang. Sunny Marine toaletter er et merke som jeg har solgt i flere år, og vokser og vokser. Det er flere grunner til det. Det er blant annet formen. Det er helt tett, lett å holde ren. Du har toalettlokk som du kan presse, vippe opp, altså lett å gjøre rent og montere etterpå. Og ikke minst at du har et panel som er 3 funksjoner. Du kan tømme vannskåla helt, genialt for seilbåter som ikke vil at vannet skal gå ut. Men så har du en ekkomodus. Og
Og når du tømmer det, så det utrolig stillegående. Det kanskje en av de mest stillegående toalettene som finnes. Samtidig som du bruker kun ca. litt over 1 liter vann. Lett å holde igjen, driftssikkert og veldig god erfaring med. Dette Japsko toalett, manuelt toalett, også kjent som Japsko Twist and Lock, som kanskje mange har hørt. Twist and Lock, twist jo rett og slett en funksjon som gjør at etter du har pumpa, så kan du vri og låse, så presser den hendene så ikke du skal få tilbakeslag. Men det uansett viktig med en jokeventil, som det kalles, som her sånn, som bør byttes 1 hvert år, eller senest annethvert år. Manuelt toalett, som mange kjenner, jo enkelt, solid, og hendel som vender om du skal tømme det, eller fylle vann. Enkelt å få reservedeler til, og lett å bytte. Det vi ofte anbefaler hvis du kjøper den delen, altså selve håndtaket løst, så det 4 skruer, koblet slange, tette og bytte. Veldig lurt å ha liggende i båten. Hvis man skal på ferie, så det enkelt å bytte hvis noe skulle skje. For å unngå å forebygge septikproblemer, så det alltid mange gode råd og tips. Flere av dem selvfølgelig bruk riktig toalettpapir, som tynt, som går opp i oppløsning, så ikke dette setter seg fast i kverna. Ikke bruk våtservietter ned i doen. Vi anbefaler også å bruke litt luktmiddel som tilsetter, for det mindre sjanse for å få problemer med septiklukt. Rensing av septiktanken veldig viktig. Tøm også alltid selvfølgelig septiktanken før man legger til, og fyll gjerne opp med litt ferskvann, så ikke tanken står helt tom, for hvis det veldig varmt og ikke får tømt alt, så kan også det skape lukt. Så alltid avholde gjerne litt ferskvann når du kommer i havna etter å ha tømt tanken. Septikslange som sagt viktig å bytte, for at hvis det gror og begynner å legge seg et tynt lite lag her, så blir det ekstremt stor motstand i doen, som kan skape at toalettet ikke fungerer. Så det viktig å rense, eventuelt bytte når septikslangen begynner å bli gammel. Gjerne etter 5 år så bør man følge med på det. Hvis du lurer på mer om toaletter ombord eller septik, om du lurer på har problemer eller trenger reservedel eller lurer på nye toalett, kontakt oss gjerne på vår hjemmeside eller butikken i Moss, så hjelper vi deg gjerne.